vet jo planen var at jeg skulle være her til over sommer, men man kan ikke planlegge alt her i livet. Alle mine sine egne følelser eller hvem man blir glad i. Dere har staket opp deres vei, og jeg må stake opp min. Og så møtes vi igjen, helt sikkert. Robin. Husk redningsvest, den redder deg ikke gjennom livet, men i hvert fall fra å drukne. Iris. Mopeden er din, husk 2% olje i tanken, og kjør pent. Og Marit. Du klarer deg uansett, det har du alltid gjort. Vi ses. Stor klem fra Kim.